finnes en skapning. En mannmatende skapning så fryktinngytende at til og med den største mannsjovinisten i Norge skjelver bare han hører navnet hennes. Ryktene sier at det var dette monsteret som temmet mannegruppe Ottar. Feministen jeg snakker om er selvfølgelig Mia Landsem. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til denne nyhetssendingen, eller hva medietilsynet. Uansett er det veldig hyggelig å se dere, så velkommen tilbake. Nå er det jo nesten 8 måneder siden sist jeg lastet opp en video på den kanalen her. Og denne gangen så var det faktisk ikke fordi jeg har vært lat. Jeg har nemlig blitt angrepet av selveste datadetektiven, Oslo politidistrikt og NRK, alle sammen på en og samme gang. Og jeg vet at noen av dere har ventet i nesten 8 måneder på å få høre denne helt absurde historien, og det er derfor jeg må starte denne videoen her med en liten disclaimer. Denne videoen blir lang, og det er mye info vi skal gå gjennom i dag. Info som kommer til å vise dere hvem Mia Landsem egentlig er. I tillegg vil all informasjonen som vises i denne videoen linkes til nedenfor, så dere kan laste den ned og forevige minnet. Så, siden mange av dere har ventet såpass lenge, så skal ikke jeg tease dere noe mer. La oss starte eksponeringen av datadetektiven Mia Landsem. Mange av dere vet hvem Mia Landsem er, men til dere som ikke vet det, så er hun kjent som den feministiske datadetektiv-gudinnen som for et år siden hjalp Nora Mørk da nakenbildene hennes kom på avveie. Siden den tid har hun blitt en melkeku for norske mediehus som har latt seg fascinere av de syke hackerferdighetene og den gode moralen til denne selvutnevnte datadetektiven. Nå nylig ble hun også tildelt prisen for årets veiviser, og jeg kommer til å komme tilbake på det med hvilke saker hun har vært aktuelle i nå i nyere tid. Men det første vi skal snakke om er konflikten mellom meg og Mia, som har resultert i at jeg siktet en straffesak, og at politiet kom på døra mi og tok PC-en pluss mobilen min. I juli i fjor ble jeg kontaktet av Mia på Messenger. Hun var forbannet fordi noen hadde linket til nakenbildene av Nora Mørk på Discord-serveren min. Til dere som ikke vet hva en Discord-server er, så er det en litt mer komplisert versjon av Skype, hvor alle som melder seg inn kan sitte og chatte eller snakke med hverandre. På serverene jeg bruker er det for eksempel rundt 1500 medlemmer, så disse serverene kan bli ganske enorme. Disse serverene er som regel delt opp i ulike rom, og de er veldig praktiske hvis man ønsker et forum hvor ikke alle samtaler går opp hverandre. Så da Mia tok kontakt med meg, så var ikke jeg klar over engang at det hadde blitt linket til noen nakenbilder inne på den serveren. Men jeg ba henne om å guide meg til dem, så jeg kunne få slettet dem så fort som mulig, fordi tro det eller ei, jeg har ingen interesse av å ha nakenbilder på Discord-serveren min. Så, som dere ser her, så var linken til nakenbildene fjernet i løpet av 7 minutter. Noen av dere tenker kanskje at 7 minutter er litt mye, men det er faktisk så lang tid det tar å navigere seg gjennom tusenvis av meldinger, hvor en av dem inneholder en link. Det er forresten heller ikke mulig å sette opp noe filter for den type meldinger. Vi har i tillegg 10 moderatorer som jobber kontinuerlig med å fjerne den type innhold, men de er ikke roboter, så selvfølgelig er det noe som faller gjennom. Det skal også sies at spredning av nakenbilder på den Discord-serveren, altså det har aldri vært et problem tidligere. Problemet var likevel at selv om jeg hadde fjernet linken, og selv om jeg ønsket å samarbeide, så var Mia forbanna. Hun mente at jeg bevisst lot trakasserende og krenkende innlegg stå uberørt i de ulike forumene mine, som Discorden og Facebook-gruppen min. I realiteten så er det slik at de retningslinjene jeg fører i de ulike forumene mine er at så lenge de ikke strider med norsk lov, så må folk få lov til å poste det de vil. Og hvis det er noen som eventuelt har et problem med det, så får de rapportere det. Uansett så kan ikke jeg sitte og avgjøre hva som er en riktig mening og hva som ikke er det. Alle meninger er beskyttet av ytringsfriheten, og jeg ønsker å opprettholde den retten for alle som befinner seg i mine forum. Og dette var noe jeg sa tydelig til Mia, men hun ga seg ikke. Hun ville ha meg til å fjerne masse innlegg som hun mente at var trakasserende og krenkende, som det her. Men som jeg sa, jeg kan ikke avgjøre om det her er ulovlig. Utifra det jeg ser, så er dette en person som uttrykker sin mening. Jeg støtter ikke meningen, men jeg støtter hans rett til å dele den. Så da fortsatte Mia og skulle ha meg til å utestenge en fyr som hun mente at hadde seksuelt trakassert og truet en rekke jenter. Men som jeg sa, jeg kan ikke sitte og være en sosial domstol overfor privatpersoner, hvert fall ikke når jeg ikke har noe fellende bevis på at han har begått en kriminell handling. Så jeg sa til Mia at det her synes jeg høres ut som en jobb for politiet, og jeg ønsker ikke å blande meg inn i det. Det provoserte Mia enda mer, og vi endte opp i en diskusjon rundt definisjonen på hva som er trakassering og ikke. Og mens jeg diskuterte det med henne, så jeg plutselig at hun i forkant av kontakten med meg hadde lagt ut masse skjermbilder fra Facebook-gruppen min og Discord-serveren min på Instagramen sin, hvor hun har rundt 13 000 følgere. Jeg begynner faktisk å bli jævlig forbanna på såkalte norske streamere, og gamere, og folk som følger streamere, som skal skrive som shit om andre streamere, og folk, at nå er jeg dritlig.
Der forsøkte hun å vise frem hvor forferdelig flere av gruppemedlemmene var, hovedsakelig fordi de hadde lagt ut litt drøye memes og kommet med litt skarp kritikk mot ulike offentlige personer. Fordi akkurat det en viktig standard jeg forholder meg til. Jeg mener at privatpersoner skal ha et helt annet personvern enn offentlige personer. Offentlige personer som har valgt å tre frem i søkelyset en helt annen sak. De må kunne tåle betydelig mye mer, rett og slett fordi de har så mye makt og innflytelse at de ender opp med å representere mer enn bare seg selv. I tillegg så tagget Mia masse offentlige personer som Ulrikke Falk, Stina Blogg og Pia Tid som hadde blitt kritisert inne i Facebook-gruppa. Og så la hun frem meg som den ansvarlige for alt dette, samt den trakasseringen som hun mente at hadde funnet sted. Noe som litt snodig ettersom jeg har lagd ganske tydelige videoer på alle tre av dem. Men bra du minnte dem på at jeg kritisk til dem, Mia. Tommel opp til deg. Samtidig som alt dette skjedde, tok Mia kontakt med en mindreårig jente som hun var overbevist om at hadde tilknytning til personen som linket til nakenbildene på Discorden. Hun tok altså utgangspunkt i at denne jenta kjente til sprederen fordi hun hadde kommentert at han linket til dem. Så la oss ta en titt på etterforskningsmetodene til vår kjære datadetektiv når hun skal spore opp spredere via andre personer. Hei. Pedoenter 420, du virket å kjenne han. Skulle gjerne hatt hans navn. Han sprer ulovlige bilder av Nora Mørk. Med mindre du medskyldig da. Ganske støkt jente å være. Har lagret all chat i gruppa og snakker med Benjamin nå. Så jeg foreslår at du gir meg et navn. Lol. Skal jeg heller ringe foreldre og politi? Hvem er du? Deres verste mareritt at moment. Bare se på denne TV2-artiklen som skriver fine ting om at jeg sporer opp folk som sprer nakenbilder. Ha ha ha, uff, jeg skjelver. Jeg foreslår at du gir meg et navn, for søksmål skjer, skriver anmeldelsen as we speak. Men kan heller ta kontakt med foreldre om det bedre. Bryr meg ikke, kjære. Den grei, da vil du høre fra oss snart. Ringer i morgen. Tredje anmeldelse høres bra ut. Alle gode ting. Jeg skjønner ikke helt hvorfor du skal ringe mora mi. Den kjenner han ikke. Kanskje for å si at datteren sitter på info og i en chattegruppe med ulovlige bilder. Jeg har ikke gjort noe galt. Og at datteren nekter å samarbeide. Hun blir nok stolt. Hun bryr seg ikke, probably. Chattegruppe med ulovlige bilder. Hva slags gruppe? Nora Mørk nakenbildene, som sagt. Vennen din spredte nakenbildene hennes i gruppa. Du kommenterte like under. Bildene på Celebrity Leaks, ikke i noen gruppe. Jeg snakker med Tappelino as we speak. Kanskje du skal roe deg ned? Han fjernet nettopp bildene vennen din la ut, rett over der du kommenterte. Derfor ba jeg om Simen sitt fulle navn, for ja, det blir anmeldt. Vet ærlig ikke hvilken gruppe det er snakk om nå. Discord Tappelino. Har ikke sett noen bilder der, men ok. Hvem er Simen? Du skrev Simen. Nope. Sorry, Simen. Haha, ja, for det var ikke kødd i det hele tatt. Du skjønner vel at dette ikke moro? Null ironi der. Er du 10? Dette handler om en alvorlig kriminell handling. Nei, har jo bare litt humor dessverre. Jeg spør deg en gang til. Vet du hvem han er? Ja, Nora burde vel ikke tatt bildene med det første. Ok, da ber jeg deg fint om navn. Hvis ikke blir du uansett tilkalt i avhør. Du trenger ikke diskutere det med meg. Jeg vil gjerne gi et avhør, takk. Den god. Har sendt mammaen din en melding nå. Altså, jeg skal ikke legge noe skjul på at hun jenta her svarte hardt. Men hallo, hun har ikke begått noe lovbrudd, og alt hun i realiteten har gjort er å kommentere at en fyr har linket til nakenbildene. Men så blir hun truet med anmeldelse og søksmål av Mia dersom hun ikke gir den informasjonen hun er ute etter. Denne jenta på ingen måte forpliktet til å måtte utlevere informasjon til Mia. Mia ikke politi uansett hvor mye hun måtte ønske at hun var det. Og det her med trusler om søksmål og anmeldelse av en person som ikke har begått et lovbrudd er utpressing. Se for dere at politiet skulle operert på den måten her. Den samtaleloggen her ble forresten delt i gruppa, så jeg så den samtidig som jeg satt og diskuterte med Mia, noe som naturligvis ikke hjalp på samarbeidsviljen min. Så på det punktet så synes jeg egentlig bare at hele situasjonen hadde blitt tåpelig. Mia må gjerne prøve å finne ut hvem som har linket til nakenbildene på en etisk riktig måte, og jeg fjerner gjerne objektive lovbrudd fra mine forum, men jeg tar ikke ordre fra Mia Landsheim om at innhold hun finner subjektivt støtende skal fjernes. Det ikke sånn det fungerer. Så som den konfliktdempende personen jeg så republiserte jeg skjermbildene hun hadde delt på Instagramen sin i Facebook-gruppen min, med titlen «Mia Landsheim har kommet seg inn i gruppa, og nå har hun exposet oss alle på Instagram». Da kan dere jo tenke dere hvordan temperamentbomben Mia reagerte. Jo, hun eksploderte. Å bli mobbet av deg er mobbingen! For faen! Nå er det ikke før jeg blir eksplodert her! Mia mente at jeg med det innlegget her oppfordret følgerne mine til å trakassere henne. Og på Instagram så la hun ut innlegg om at hun ble spammet ned med hets og penisbilder. Ja, fordi det det menn gjør når de skal hetse noen. De sender dem penisbilder. Det litt sånn der, å hun Ulrikke Falk, altså hun synes jeg ikke noe om. Jeg tar og sender et bilde av pikken min, jeg. Mia kunne selvfølgelig heller ikke vise denne seksuelle trakasseringen som hun angivelig hadde mottatt. Men det nok bare en tilfeldighet. Hun mente også at hun ble møtt med denne hetsen da hun ba meg om å fjerne det trakasserende innlegget henne, og tilbake på Messenger så truet hun meg med å anmelde meg og gi meg et besøksforbud, så jeg ikke kunne snakke om henne.
Så da tenkte jeg, vel, jeg trenger jo ikke å snakke om henne. Jeg kan jo heller legge ut samtalen som mellom oss. Så jeg la ut det innlegget her med samtaleloggen mellom meg og Mia. Ekstrem trakassering, som dere sikkert ser. Så ifølge Mia ble hun bombardert med hetsende og trakasserende meldinger på min kommando. Men la oss se på et konkret eksempel på denne netthetsen Mia snakker om. Du har vel kanskje rekord i å true folk med søksmål nå? Gratulerer. Ikke du sånn 13? Åja, så du kritiserer utseendet mitt. Veldig konstruktiv av deg. Nei, alderen din. Hva vet du om søksmål? Har truet en med søksmål? Tanta di var søt da. Haha, kanskje du kan sende en melding til henne? Det så absolutt i planen. Anna har blitt fratatt PC og mobil. Ja, fordi det her var noen timer senere, så da hadde Mia tatt kontakt med foreldrene til Anna, og sagt at hun var med på spredning av nakenbilder, og så hadde hun selvfølgelig introdusert seg selv med den samme gamle TV2-artiklen. Ja, så foreldrene ble jo forbanna på henne, naturligvis, og det endte opp med at stefaren hennes var fysisk voldelig mot henne. Jeg sier ikke at Mia utøveren her, men Mia har et ansvar for hva løgnene hennes har ført til. Og merk med hvilken sikkerhet jeg sier det her. Hvis det ikke stemmer, Mia, så kan du gjerne saksøke meg. Da blir hun sikkert glad. Stilig. Som du også keen, så kjør på. Ja, for å sende deg en melding. For å trakassere og være medlem av grupper som trakasserer andre, sprer andres nakenbilder og sender meldinger rundt som gærninger. Ja, og her ser dere Mia i sitt S. Det ikke gruppen som sprer nakenbildene til andre. Det var en enkeltperson som var medlem av gruppen som gjorde det én gang. Og det ble fjernet fordi vi aksepterer det ikke, og vi tillater det ikke. Og ja, så ble hun blokkert av Mia da. Rett etterpå tok Mia kontakt med det hun trodde var faren til denne jenta. Jeg, hei, er du pappa til denne personen? Hun trakasserer meg på nett, skulle få tak i foreldrene. Nei, det jeg ikke. Hvorfor lurer du? Hun la meg ikke være i fred. Skulle gjerne hatt et nummer til foreldrene om du har det. Hun kontakter og trakasserer meg via flere brukere og legger ut meg i Facebook-grupper. Du får blokkere henne da. Litt vanskelig når hun legger meg til med flere brukere. Har hun flere profiler på Facebook? Hun lager dem og bruker venner sine. Kan jeg få et nummer til foreldrene? Hvor mange har du spurt om å få telefonnummeret? Det virker som om du driver og stalker henne. Det vil jeg advare mot. Hæ? Bare deg ringer politiet nå. Unnskyld meg, mister. TV2.no. Men da tror jeg ikke du vet hvem jeg er. Men hvis du kan vise til helt konkret hva hun har plaget deg med, kan jeg se på det. Og eventuelt hjelpe deg hvis du har en sak. Vet du hva? Jeg finner foreldrene selv, jeg. Dette tragisk. Aner ikke hvem du burde jeg vite det? Se linken. Så bra. Men hva har hvem du med denne saken å gjøre? At du kaller meg en stalker når jeg prøver å få tak i nummeret til foreldre til et barn som trakasserer andre mennesker på nett. Men nok om det, har ikke tid til dette fjaset. Jeg tror du fantaserer, eller trenger lesebriller. Så fine trakasserer ingen. Det kan jeg aldri tenke meg til. For øvrig jeg favoritten til hennes, og hun favoritten Jesmin. Så det så. Per dags dato har hun kontaktet meg via 5 Facebooker, og medlem i en gruppe som sprer nakenbilder, og som mobber andre. Så jeg tror nok du drømmer der selv. 5 Facebooker? Hvor mange Facebooker finnes det? Facebook-brukere. Men flott, da vet jeg at du onkel og kan finne foreldrene. God dag. Hvordan vet du at hun har 5 brukere? For da hun skriver til meg, god dag. Ja, og så blokkerte hun han da. Men jeg har lyst til å spole litt tilbake her, fordi her kan dere se at Mia bevisst sitter og lyver om at hun jenta her har laget 5 Facebook-profiler som hun sitter og trakasserer henne med. Altså, jeg kjenner hun jenta her, og jeg vet at hun ikke har gjort det, men hvis dere ikke tror på meg, så kan dere jo se her hvor onkelen spør om å få noe bevis på den anklagen. Men det ble tydeligvis for tragiskt. Fordi, ja, i 2019 så er det jo skikkelig dølt med bevis før man straffer noen. Helt enig der, Mia. Uansett så er det der bare et par eksempler på hvordan Mia tok kontakt med foreldrene til folk og bevisst løy til dem. Både for å få dem til å samarbeide og for å straffe dem når de ikke gjorde som hun ville. Og nøyaktig det samme gjorde hun med samboerne til folk, og majoriteten av de som fikk foreldrene sine kontaktet av Mia er faktisk over 18 år. Videre tok hun også kontakt med samboeren min, og jeg tror nok den samtaleloggen snakker for seg selv, men det må bare nevnes det at på det punktet der så hadde ikke samboeren min noe tilknytning til saken whatsoever. Sykt at du med på sånn. Har bedt Benjamin fjerne innlegg om meg og kommer til å kontakte politiet med det. Håper du kan oppfordre til sletting. Hæ? Se Tappelino. Sykt at jeg med på hva da? Den gruppa, han oppfordrer til trakassering av meg, og jeg har bedt han og sagt han ikke har lov til å legge ut noe som helst av meg. Jeg blir trakassert i kommentarfeltet og kommer til å saksøke slike ting. Apropos det med kommentarfeltet, begge innleggene mine og Mia ligger fremdeles ute, og jeg har gått gjennom alle de rundt 150 kommentarene som på de to innleggene, og ingen av de kommentarene trakasserende. Og hvis dere ikke tror meg, kan dere gjerne gå gjennom selv. Link i beskrivelsen, men la oss fortsette. Synes du jeg fortjener dette etter alt det arbeidet jeg har gjort for andre? Har du et problem med vennen min, så må du ta det med han. Jeg har null makt eller kontroll over hva han legger ut, og da bør det være åpenbart. Jeg synes det litt snodig tilnærming av deg også.
I stedet for å være hyggelig og si hei, så starter du samtalen med «Sjukt at du med på sånt». Jeg mener alldeles ikke at du fortjener noen ting, men jeg rett og slett drittlei av mennesker som blander meg inn i hva han gjør. Vi to forskjellige individer, og du må ta det opp med han, ikke meg. Prøver, men du kan godt spytte inn litt effort der også. Tror nok han hører. Nedspemmes av små unger med penisbilder. Det ikke ok. Da får du blokka det da. Absolutt ingenting jeg kan gjøre her. Det det. Du kan fjerne innlegget selv. Nei. Admin? Jeg ikke admin i gruppen. Ah. Vel, alt var planlagt for å vite hvor kort tid han trengte for å få hjelp av Armin. Jeg skjønner ikke helt hva du siktet til. Hensikten å expose navnene var å se hvor lang tid, selv med «Jeg ønsker ikke deling av meg», det tok før jeg ble trakassert for media. Jeg lager ny TV-serie, og han blir nok anmeldt av flere ganske snart. Hele gruppa har jeg lagret alt av kommentarer på. Ok, da fikk du vel jackpot og burde vært fornøyd. Indeed. Så etter et mislykket forsøk blokkerte Mia samboeren min, men dagen etter var hun tilbake igjen. Vet du at typen din er med på å spre nakenbild av meg, og nekter å slette det? Er du helt underliggende i det forholdet ditt? Han sitter og ser på brystene mine as we speak. Det er under 18-bildet. Han nekter å fjerne det. Hvilke nakenbilder? Vis meg. Ja, og her må vi oppklare litt så alle henger med. Det her altså en dag etter de første hendelsene, og på det punktet hadde det kommet ut masse dritt om Mia i gruppen min, og folk begynte mildt sagt å bli provosert over metoden hennes. Og da var det selvfølgelig et eller annet geni som fant ut at ja, vi tar og klipper ut ansiktet hennes fra et nakenbilde av henne som ble spredt for noen år tilbake. Og altså, greia med det bildet som ble spredt er at det kun viste ansiktet hennes, og det var umulig å se at det var tatt fra et nakenbilde. Det så basically sånn her ut. Og flotte Mia fortalte heller ikke meg at det var et utklipp. Hun drev bare jammer om at det er et nakenbilde. Men ærlig talt, hvordan er det jeg skal se det på et bilde som ser sånn her ut? Alt er der. Men du jo ikke naken. Du ser jo bare ansiktet ditt. Linken mann og uansett deler av bildet er C-shot. Det seksualiserer et barn. Man ser jeg naken. Det har ingenting å si om man har undertøy på eller ikke. Bildet er et seksualisert bilde av et barn. Bildet er i politiets varetekt. Alle som besitter det blir dømt. En blir dømt for 3 måneder, Aiden, og har du ingen respekt for deg selv? Det helt sjukt. Når du valgte å blokke meg i går, valgte du også bort all form for å hjelpe meg. Du valgte å blokke meg på Facebook og Instagram fordi du ikke klarer å diskutere. Og nå får du ordne opp i dine egne problemer. Fordi du gir faen i drittsekken av din kjæreste som trakasserer fuckings alle kvinnfolk. Jeg blokka deg på grunn av at du ga null hjelp, mens typen din sitter på mitt nakenbilde. Du like ekkel. Og det komiske her er at samboeren min sto ved siden av meg da Mia sendte meldingen om at han ser på brystene mine as we speak. Og så er det bare ansiktet til Mia med tunga ute. Og de greiene med han nekter å fjerne det er fordi dagen før hadde Mia sittet og prøvd å kommandere meg til å fjerne masse støff, kun fordi hun ble krenket av det. Så jeg sa at hvis bildet av ansiktet ditt er barneporno, så får du nesten ta kontakt til politiet. Så kan heller de ta kontakt med meg, og hvis det viser seg å være barneporno eller et nakenbilde, så skal jeg selvfølgelig fjerne det. Ja, på det punktet her så var helvete løs, og som Mia tydelig sa, hele planen hennes var å provosere på seg en reaksjon fra gruppa, og det fikk hun til. 10 poeng til deg, Mia. Jeg kommer ikke til å forsvare handlingene til enkelte gruppa, men når det kommer til de tingene som blir gjort utenfor gruppa, så kan ikke jeg ta og holde oss ansvarlig for det, fordi det er et område jeg ikke kan kontrollere. Og det skal også sies at de folka som gjorde de tingene jeg skal fortelle dem nå, altså det er kanskje 5-10 personer i en gruppe bestående av nesten 8000 mennesker. Så det noen gruppemedlemmer fant ut at de skulle gjøre, var at de skulle gi Mia en liten dose av hennes egen medisin, ved å ta og ringe arbeidsgiveren hennes og bestefaren hennes. Og jeg vet at Mia driver og sier at de trakasserte bestefaren min og alt sånn, men klippet ligger ute, det er bare å se det selv. Samtalen gikk basically sånn her for seg. Ja, hei, mitt navn er Kanelbollmannen. Jeg lurte på om du er i familie med Mia Lansheim. Ja, ja, du er det, jeg har bare et lite spørsmål, skjønner du. Jeg lurte på, hva er det du synes om at Mia Lansheim trakasserer masse barn og ringer foreldrene deres? Det var det, og det som ble sagt er jo til og med sant. Og igjen, samtalen ligger ute hvis dere har lyst til å høre den. Så senere, den 11. juli, bestemte jeg meg for å ta en stream, bare for å slappe av og
snakke litt om Mia. Jeg lo litt av hvor messed up hele saken var, og at jeg tenkte å lage en video på den. I tillegg dro jeg frem noen memes om Mia, og en tweet hvor hun i 2017 hadde skrevet at hvis det er noen som burde henrettes, så er det kjønne menn, ikke sant? Uskyldig humor fra begge sider. Under selve streamen fikk jeg også med meg at Mia hadde dratt ned på Grønland politistasjon for å anmelde. Altså, jeg ante ikke hva eller hvem hun skulle anmelde, fordi på det punktet hadde jeg ikke sett noen åpenbare lovbrudd mot Mia i det hele tatt. Men uansett, etter at jeg hadde streamet i litt over 3 timer, så fikk jeg plutselig høre at politiet sto på døra. Så jeg gikk ned, og der sto det 4 politifolk med 2 patruljebiler for lille søte meg, altså. Hva er det jeg skal gjøre? Skal jeg kalle dem pedo? Så jeg spurte, hei, hva er det som skjer her? Nei, vi skal gi deg et pålegg om å ikke streame på 24 timer, var det han politimannen sa. Og så var jeg sånn, hæ, hvorfor det? Jo, vi har en jente nede på politistasjonen som sitter og gråter og er veldig fortvilet, fordi hun sier at du har drapstruet henne. Og jeg var sånn, hæ? Hva faen er det her for noe? Jo, hun sier det da. Og så bekreftet de at det var Mia. Og jeg håper at dere der hjemme skjønner hvordan man ender opp med å tenke i sånne situasjoner. Det står 4 politifolk der. Altså, når de bruker så mye ressurser på meg, så må jeg jo ha gjort noe ulovlig. Kan det være at det er en eller annen spøk på direktesendingen min som kanskje kunne bli tolket som en drapstrussel? Ja, altså, det er sikkert bare meg. Men uansett så lot jeg det gå. 24 timer uten streaming og anmeldt for drapstrusler av Mia Landsem. Ja, sånn ordner seg, tenkte jeg. Politiet prøvde også å gi meg et pålegg om å ha svarte skjermer og ikke bruke internett de neste 24 timene, men det sa jeg at var helt uaktuelt, og som de barske tøffingene de var, så ga de seg. Så det første jeg gjorde etter at jeg hadde vært i kontakt med politiet, var at jeg begynte å sjekke opp rundt denne streamen jeg etterpå datt. Var det en spøk som kanskje kunne ha blitt tolket som en drapstrussel? Jeg hadde kun ett problem. Og det var at streamen hadde vært i 3 timer, så det var mye å gå gjennom. Så i første omgang så jeg gjennom cirka 2/3 av den, og så spurte jeg noen av de som hadde sett på den, om de hadde fått med seg noen drapstrusler eller noe som kunne tolkes som det. Og det var ingenting der, så jeg la ut det innlegget her. Som dere ser så advarte jeg følgerne mine fordi Mia hadde tatt kontakt med venninna si, Therese, som er en såkalt fotograf, og hun hadde sendt meg et erstatningskrav fordi hun mente at jeg hadde brukt bildet hennes i noen memes. Videre annonserte jeg at jeg skulle komme med en video på Mia som kom til å ødelegge karrieren hennes, altså med den informasjonen jeg hadde samlet innom henne. Det er altså den samme informasjonen jeg kommer til å vise dere i dag. Deretter forsøkte jeg å komme i kontakt med politiet for å få oppklaring i saken. Man har jo tross alt rett på innsyn i saksdokumentene sine når man er anmeldt. Og etter noen forsøk ble jeg ringt opp av etterforskeren i saken, som ba meg om å komme i avhør den førstkommende mandagen. Eller han ba meg ikke da, han sa at jeg måtte komme. Han kunne heller ikke komme med et eneste eksempel på hva slags lovbrudd jeg hadde begått, selv om jeg hadde rett på å vite det. Og det var det. Så da tenkte jeg at, ja vel, da må jeg vel bare utsette videoen til etter avhør. Det var det jeg tenkte. Så i mellomtiden så la jeg ut det innlegget her, for å holde folk oppdatert. Så var det mandag da, cirka en time før avhør. Jeg hadde gjort meg klar, sola skinte, bokstavelig talt, det var jo tross alt juli, og jeg var klar til å fortelle politiet hva som faktisk hadde skjedd. Men så kom politiet på døra mi med 3 etterforskere, og de hadde med seg en ransakelsesordre, hvor de skulle ha med PC-en og mobilen min, og i den ransakelsesordren sto det følgende. I tiden forut for fredag 13. juli 2018, på ulike grupper i sosiale medier som han administrerer, der det er betydelig med følgere, har han oppført seg hensynsløst ovenfor Mia Ransheim, blant annet ved at 1. En bruker spurte han muntlig på en livestream, skal du drepe henne kanskje? Spørsmålstegn, hvorpå mistenkte gjentok spørsmålet og svarte ja. 2. På et tidspunkt i løpet av 10.7.2018 oppfordret han sine følgere til å bruke et bilde av Mia Landsheim som profilbilde. 3. Den 11.7.2018 postet han en melding der det blant annet sto «Når det kommer til videoen på fredag, kan jeg si at informasjonen jeg har samlet inn dessverre kommer til å ødelegge karrieren til Mia som datadetektiv». Signert Jon Christian Deigan. Ja, i skrivet så glemte du å skrive Hansen på slutten da, men det går bra, jeg fikset det. Så basert på de 3 punktene så skulle politiet ha med PC-en og mobilen min. Men ransakelsen var ikke for å finne ut om jeg hadde begått noe lovbrudd eller ikke. Ransakelsen var for å sikre materialet jeg hadde på Mia. Alt var skylagret, så først kopierte de mappen som inneholdt manuskriptet til videoen, alt av bevismaterialet og navnelisten over alle kildene jeg fikk informasjonen fra. Og deretter slettet de mappen. Og igjen, på det punktet så hadde jeg jo bare sett 2/3 av hele streamen, så jeg visste jo ikke om det var en eller annen spøk som gjemte seg, som kanskje kunne bli tolket som en drapstrussel eller et eller annet sånt.
Så jeg ble jo bare stående der. De politifolka var hyggelige og snakket om at ja, du får tilbake PC-en din om 2-3 uker. Så jeg så liksom ikke noen særlig grunn til å gjøre noe motstand. Så da var det ha det bra til PC-en og hele Mia-mappen, og så var det rett i avhør. Der var det bare masse piss, og jeg fikk vel tilbud om tilståelsesrabatt hvis jeg hjalp dem med etterforskningen, men det er sånn der, hallo du, det er ikke snakk om. Videre fikk jeg vel et spørsmål om, ja, kunne du godtatt et forelegg? Og det er sånn, hallo, vær snill, spar meg fra disse kleine spørsmålene. Altså, jeg driter i om det er standard prosedyr eller ikke. Jeg, vær så snill og spar meg. Og så, etter et vellykket avhør, så dro jeg hjem for å finne ut hva denne drapstrusselen Mia hadde snakket om egentlig var. Og det viste seg at det var dette. Nå skal vi prøve å lage en mannedinosaur, ok? Hva tenker dere er den beste mannedinosauren her? Vi tar den dinosauren her, fordi, ikke sant? Den er helt uskyldig, bare snill og grei, ikke sant? Ok, vær tålmodig nå, gutta, ok? Nå skal vi se hvordan Mia... Men hva er det her? Hvordan er det en name Mia? Mia Lansem. Så tar vi denne dinosauren her. Dere ser at det er en herredinosaur. Helt uskyldig. Ønsker ikke å gjøre noen ting. La oss se hvordan Mia Lansem reagerer. Uskyld. Ok. Så det her er nå en uskyldig mann. Som ikke har gjort noen ting. Og så har vi Mia Lansem. Ok. Siden Mia er en ekstremt god detektiv, så kommer hun også til å bruke litt tid på å innse at den ene personen, eller den uskyldige mannen, har gjort en feil. Ok? Ser man det? Mia Lansem har tatt livet av en uskyldig mann. Dere så det her. Ja, så det var drapstrusselen, folkens. Dere var nettopp vitne til at jeg drapstruet Mia Lansem. Ganske heavy greier, altså. Og, så når dere leser sånne der avisartikler hvor Mia sitter og sutter over at hun blir drapstruet på daglig basis, så er det altså det her hun snakker om da. Det var jo ikke Mia-dinosauren engang som ble drept. Det var jo en uskyldig mann, måtte minne om han leve evig. Men de har også et annet bevis for denne drapstrusselen, og det er denne meldingen. Skal du drepe henne, kanskje? Han sa ja. YouTube, han sa ja. Kødder du? Sa han at han skal drepe meg på livestream? Orett. Han svarte ja i alle fall, og han sier at du har hacket Nordic Gaming et eller annet. Den gangen det ble hacket. Hva er Nordic Gaming? Aner ikke. Ja, så det her er alt beviset de har på at jeg har drapstruet Mia Lansem. Og nå tenker jo sikkert dere at ja, men politiet kunne jo aldri ransaket med så dårlig grunnlag. Men jo da, politiet tok både PC-en og mobilen min uten å ha sett streamen. Alt de baserte seg på var Mia sin ord. Personen som liksom skrev denne meldingen er ikke ført opp i saksdokumenten engang. Men til politiets forsvar så har jo Mia vært på TV, og på TV så sa de mye pent om henne, så hun kan vi ta og stole på, ja. Og det som er enda mer skremmende er jo å se på LinkedIn-profilen til politiadvokaten som sto bak denne ransakelsesordren. Han har nemlig vært dommerfullmektig i både Valdres tingrett og Heggen og Frøland tingrett over en sammenlagt periode på 7 år. Rettssikkerheten vår ligger faktisk i hendene på sånne folk. I tillegg brukte politiet 2 måneder på å gi meg innsyn i saksdokumentene mine. Advokaten min måtte mase sammenhengende gjennom hele perioden for at jeg bare skulle få lov til å vite hva jeg var siktet for. Det er nemlig lovfestet at man har krav på innsyn i saksdokumentene sine. Og når dokumentene først ble sendt over, så ble saken enda mer latterlig. Altså, de hadde ingenting. Absolutt ingenting. Alt de hadde var Mia sin vitneforklaring og den meldingen her. Men likevel så sitter vi nå,
8 måneder senere, og jeg har fremdeles ikke fått tilbake hverken PC-en eller mobilen min. Jeg har heller ikke fått tilbake noe materiale jeg hadde på Mia. Det har jeg måttet hente inn selv på nytt. Og grunnen til at det tar så lang tid er tydeligvis fordi politiet hadde sommerferie frem til september. Ja, og så hadde de jo selvfølgelig en 5 ukers lang ferie mellom uke 40 og uke 45. Og så regner jeg jo med at de hadde en måneds lang juleferie i tillegg. Ja, og så har jeg også hørt det at politiet liker jo å ta seg en liten vinterferie sånn mellom januar og april. Jeg kan oversette, jeg. De visste at de hadde dritet seg ut, så de prøvde å dra ut saken så mye som mulig, sånn at de kunne kjøpe seg litt tid, sånn at de forhåpentligvis skulle finne et eller annet de kunne ta meg på. Og gjett om de gjorde det. Jeg er nemlig anmeldt i enda en sak. Woohoo! Hva kan det her være for noe? Jo, det er Mia som har anmeldt meg på nytt. Men hva er det hun har anmeldt meg for? Det får dere vite i neste kapittel. Ja! Politiet, politiet, vi gjør så godt vi kan. Politiet, politiet, vi er mange tusen mann. Vi skriver på maskin med en finger, kjære venn. Er det ofte at når det ringer, ikke prøv å ringe igjen. Mange av dere kjenner nok til bloggeren Anne Britt. I oktober i fjor kom det frem at dette flotte forbildet av en blogger ringte arbeidsgivere og truet med anmeldelse av kritiske lesere. Litt sånn som noen vi kjenner. Ja, uansett, disse leserne var kritiske til at Anne Britt utnyttet barna sine i reklame på bloggen, og det satt jo selvfølgelig ikke Anne Britt pris på, så hun truet med anmeldelse og hang dem ut på bloggen sin for å være nettroll. Og her har dere et lite eksempel på den forferdelige hetsen disse kritiske leserne hadde kommet med. Hei, jeg registrerer at dere har inngått et ganske omfattende samarbeid med bloggerne Anne Britt. Jeg vil med dette meddele at jeg har på grunn av dette sluttet å være kunde hos dere, selv om jeg liker dot.dot. Dere selger utrolig godt. Årsaken til dette er at jeg ikke ønsker å støtte opp under de som inngår samarbeid med useriøse bloggere. Anne Britt har en lang historie med falske konkurranser, senest i mai/juni i år, og hun utnytter sine barn i reklame, senest sin sønns konfirmasjonsgave. Vennlig hilsen dot.dot. Ja, så som dere sikkert ser, så er det voldsom hetsing her, men uansett, situasjonen eskalerte videre med at en annen anonym blogger som går under navnet Blogger om topploggere engasjerte seg for å forsvare disse leserne som ble hengt ut av Anne Britt. Blogger om topploggere går også under aliaset Adina, og innleggene hun skrev om Anne Britt er helt rettferdige og inneholder kun konstruktiv kritikk. Men som dere kanskje har skjønt, så er det noen der ute som mener at kritikk og hets er det samme, og det er derfor den neste delen i denne historien er så morsom, fordi ut fra intet dukket Mia opp for å beskytte vår stakkars Anne Britt som ble hets og skikanert. Og måten Mia gjorde dette på var ved å gi Anne Britt en IP-logger som hun videresendte til Adina. En IP-logger er en link som sporer IP-adressen til den som trykker på den, og intensjonen til Anne Britt og Mia var å spore opp IP-adressen til Adina og avsløre den virkelige identiteten hennes slik at de kunne anmelde henne. På spørsmål fra Dagens Næringsliv om det var Mia som rådet Anne Britt å sende Adina linken til IP-grabberen, svarte Mia: «Det ønsker jeg ikke å kommentere. Jeg bistår der det trengs.» Og som ekspertene, blant annet Jon Wessel, understreker nedenfor, så er denne metoden 100% ulovlig. Så dere kan jo se for dere hvordan folk reagerte etter at de fant ut om det lovbruddet der. Både Mia og Anne Britt ble hardt kritisert, både på Jodel og i en del andre forum. Og etter hvert så kom det også noen ganske interessante samtalelogger som Mia har hatt med noen tidligere veninner, hvor hun blant annet omtaler bloggeren Isabel Råd som neger svart. Altså, hadde det vært noen andre som hadde skrevet de greiene her, så hadde jeg mest sannsynlig ikke dratt det frem. Men jeg synes at det er ironisk at Mia Landsem, som på sosiale medier promoterer styrking av paragraf 185, hatefulle ytringer, omtaler folk på en måte som utvilsomt vil kunne tolkes i henhold til 185, som en hatefull ytring. Altså, det er hyklersk, det viser hvor tosidig Mia er, og det forteller oss at de verdiene Mia legger på andre, klarer hun ikke å stå ved selv. Men den sensitive informasjonen om Mia endte ikke der. Det ble nemlig hevdet at Mia for en stund tilbake tok kontakt med sjefen til venninnen sin og anklaget henne for å være en rusmisbruker. Ja, angivelig fordi denne venninnen hadde hengt med kjæresten hennes som nå er eksen. Dermed ble det jo da naturligvis slengt ut en kommentar om at Mia var hyklersk fordi hun ikke akkurat var rusfri selv. Den kommentaren responderte Mia på med dette: I thought I had it all together, but I was led astray. Ladies and gentlemen, so hard to find. We got him. Your feelings changed like the weather. When from thin rain, all that I became. Helt rusfri der, ja. Veldig, veldig bra. Altså, jeg vil jo bare nevne det at jeg har ingenting imot folk som røyker marihuana, og jeg er faktisk for legalisering, men jeg mener at det er viktig å sette spørsmålstegn ved troverdigheten til Mia, spesielt med tanke på hvilke anklager hun har kommet med mot meg og andre, noe vi kommer tilbake til. Ja, og så er det forresten det bildet her da, som jeg fikk fra Jodel.
Det er det jeg er anmeldt for nå. Det er den andre anmeldelsen alle sammen, og dere kan jo satse hjemme deres på at politiet tok den anmeldelsen like seriøst som den første. Så nå har jeg vært i avhør da, og der ble det jo stilt masse interessante spørsmål som: har du tenkt på hva slags konsekvenser som kan dukke opp for Mia når du deler et slikt bilde av henne? Altså, vel, politi, har dere tenkt på hva slags konsekvenser som kan dukke opp for meg når Mia falskt anklager meg for drapstrusler, anklager meg for å være bipolar, lyver om at jeg ser på puppene hennes til samboeren min, og lyver om at jeg har fått en 17-åring til å henge seg? Nei, det er jo viktigere å fokusere på han fyren som delte bildet av den weed-røykende datadetektiven, ikke sant? Og merk mine ord, folkens. Politiet kommer aldri til å straffeforfølge Mia for de greiene der. Og jeg tenker, det sier jo kanskje noe om den usunne relasjonen mellom Mia og politiet. Altså, bare se for dere at et sånt bilde hadde kommet ut av meg. Jeg hadde sittet på glattcellene. I slutten av forrige kapittel nevnte jeg noen anklager som dere sikkert la godt merke til, blant annet at jeg angivelig har fått en 17-åring til å henge seg, så la meg bringe dere inn på banen her. Litt over en måned etter at politiet hadde ransakt leiligheten min, fant Mia ut at, oi, shit, det her går ikke bra. Jeg anmeldte han på falsk grunnlag for å ha drapstruet meg. Hvis jeg ikke klarer å svartmale han nå snart, så kommer det til å ødelegge omdømmet mitt fullstendig. Så hun konstruerte en flott liten løgn som hun postet på Facebooken min, og den skal vi ta og lese nå. En ung mann forsøkte å ta sitt liv grunnet videoene til Foss. Den siste måneden har jeg blitt kontaktet av over 400-500 mennesker. Dette startet først med Facebook. Jeg får daglig trakasserende meldinger. Jobben min ble ringt med skjult ID. Alle som het Lamsen på 1881 ble ringt. Jeg ble kalt en barnemishandler. Morfaren min ble ringt, filmet og lagt ut på YouTube. De laget tonnevis med bilder av at jeg blir henrettet. Noen nerd så på Darkweb og hentet frem passordene og e-mailene mine fra jeg var 12-13 år. Gamle IP-adressen min, gamle boadressen min, telefonnummeret mitt. Dette blir lagt ut på en egen nettside, laget for meg. Jeg blir ringt med skjult ID daglig, drapstrut. Det meste av hans fans er under 20 år, og mye, mye mer. Foss vet godt hva gruppen gjør mot de han legger ut. Han gjemmer seg bak unger som gjør drittjobben foran. Takk for at dere tar støyten, ble sagt på Discord ifølge vitner. Han styrer bevisst barn, så han tror han slipper straffen selv. Jeg skal ikke gå inn på mer i dette innlegget. Jeg er sliten, og anbefaler alle foreldre med spilleglade barn å spørre om de er medlem i Tappelin og Facebook-gruppe. De burde ikke være der. Konstruktiv kritikk fjernes. Og ved en anledning i oktober fikk Mia to elever dratt inn til samtale med rektoren deres, fordi de hadde lagt ut dette innlegget i Facebook-gruppen min. I samtalen med rektoren endte de opp med å ta kontakt med Mia for å få litt oppklaring i saken. Hele det lydklippet ligger jo da selvfølgelig nede i beskrivelsen, men her er en liten smakebit som oppsummerer selve essensen i det klippet. Hei. Hallo. Ja. Som sagt, vi kom jo litt skjevt ut. Ja. Ja. Og da lurte jeg litt på, hvorfor ble det egentlig sånn som det ble? Og hva er din side til denne saken? Side fra den saken? Dere har publisert et innlegg i en gruppe der jeg daglig blir drapstrua og har anmeldt gruppelederen for drapstrusler. Så veldig rart, da. Og det her velger dere å publisere en uke etter at en annen skoleelev har gjort nøyaktig det samme. Det er veldig rart at det ikke har kommet opp på det eneste ting, og det til og med kommer at det er falsk drapsfølelser. Det var noen som hørte på Discord, og du har ikke noe med min anmeldelse av en mann som er så psykisk syk at han ikke får lov til å jobbe. Er du klar over at på grunn av Tappelino så har en 17 år gammel gutt hengt seg? Det var ikke på grunn av Tappelino. Faren hans sin har kommet ut med at han hadde voldtatt en 20 år gammel. Han har ikke voldtatt noen, så du må bare ro deg helt ned. Så veldig rart at han kom ut med det da. Det er helt henlagt. Alt det der, han har ikke gjort en dritt. Han har jo tilstått. Han har ikke tilstått noen ting. Det er henlagt, en ferdig sak. Det er photoshoppet bilder. Hele greia, du har ikke peiling. Ah, jeg har ikke peiling. Du er en ungdom som sitter og følger litt på en voksen person som er så sinnssyk at han ikke får lov til å jobbe. Ok.
Oj, ouch, det var ikke noe snilt sagt. Så jeg tydeligvis så sinnssyk at jeg ikke får lov til å jobbe, folkens. Så hvis jeg prøver å jobbe, så kommer politiet å arrestere meg. Alle dere navere burde faen meg være sjalu nå, ass. Ja, uansett, man lærer noe nytt hver dag. Og før vi går inn på den anklagen med at jeg sinnssyk, så har jeg lyst til å snakke om det her med at jeg har fått en ung mann til å henge seg selv. Fordi det her høres jo ganske ille ut. Nå begynner jeg nesten å hate meg selv her. Hva er det jeg har gjort? Hvem er det som har prøvd å henge seg? Og hvilken video er det som har ført til det her? La oss se. For cirka 1,5 år siden avslørte jeg en mannlig YouTuber for å ha voldtatt en annen YouTuber mens hun sov. Som gutten i lydklippet påpeker, så tilsto mannen, men i ettertid benektet han at det hele hadde skjedd. I desperasjon prøver Mia å imøtegå kritikken med at samtaleloggen er photoshoppet. Altså, snakk om å være en god feminist som tror på offeret, Mia. Thumbs up til deg. Det er jo helt vanlig at voldtektsoffer får falske samtalelogger og falskt anmelder noen, men ikke nok med det. Synes du ikke da det er litt rart at han erkjente disse tingene i avhør, men kanskje denne advokatuttalelsen også er photoshoppet? Uansett, etter videoen min skal angivelig sønnen til denne mannen ha forsøkt å ta seg et liv, men mislyktes. Ifølge Mia så er jeg da grunnen til dette selvmordsforsøket, ja, på samme måte som det er media sin skyld hvis for eksempel barna til Trond Giske eller Harvey Weinstein forsøker å ta sin egen liv på grunn av MeToo-kampanjen. Mia, det er ikke sånn det fungerer. Det er forferdelig at familien til folk som gjør uetiske handlinger blir dratt inn i det. Men hvor ligger skylden? Ligger skylden hos personen som har begått den uetiske handlingen, eller de som eksponerer den personen for det? Selvfølgelig ligger skylden på personen som i utgangspunktet begikk den uetiske handlingen. Og som dere sikkert har merket til i lydklippet, så spesifiserer heller ikke Mia om det var et gjennomført selvmord eller ikke. Fordi hvis du bare sier han hang seg, så sitter jo publikum igjen med troen om at det faktisk var et gjennomført selvmord, noe det altså ikke var. I tillegg så sitter hun fremdeles og gjentar anklagen om at jeg har drapstruet henne, men på det punktet endret hun historien til at det ikke skjedde på stream, men på Discord. Ja, det her skjedde jo da samtidig som hun striket ned streamen min, hvor hun tidligere mente at jeg hadde drapstruet henne. Tilfeldighetene snakker jo for seg selv, tenker jeg. Ja, og bruddet på YouTube sine vilkår er forresten at jeg, i løpet av streamen, med et uheld, åpnet et bilde som inneholdt nummeret til Mia, og da er YouTube forpliktet til å fjerne det. Hele streamen ligger som sagt ute, men den varer i 3 timer. Link i beskrivelsen. Dere la kanskje merke til at jeg ikke nevnte den der anklagen om at jeg er sinnssyk i det forrige kapitlet, men det er det en veldig god grunn til. Konteksten og hva som ledet opp til det er nemlig kjempespennende. Fordi 7. februar i år så holdt Mia foredrag på Tangen videregående skole i Kristiansand, og der ble hun møtt av ingen andre enn de 5 største heltene noensinne. En stille, men sinnssykt sterk protest mot Mia som datadetektiv. Men hvis dere tror at det greiene her gikk ustraffet, så må dere tenke om igjen. Mia la nemlig ut det her på Insta. Takk til eleven fra Tangen som laget dette fine bildet til meg. Takk til guttene som trakasserte meg på slutten av foredraget på første rad fra siden. Jeg har dere på film og bilde. Det er ganske sykt at gutter på videregående ikke klarer å lære etter 1,5 time foredrag om trakassering og overgrep. Damn, for en plot twist altså. Det så kanskje ut som at de gutta her bare holdt opp noen plakater av ansiktet mitt. Men nå viser det seg at det er trakassering. Oh my god, så spennende. La oss lese videre. Ganske sjukt egentlig at videregående elever holder på sånn. Heldigvis var det kun 56 av 1200 flotte publikummere. Det er dere som får svi fra skole og mamma og pappa og politiet i etterkant. Snakk om å drite seg rett ut. Håper dere lærer etter konsekvensene dere får. Altså, norsk politi, ser dere det greiene her, eller? Hun omtaler dere som sin egen personlige hær, og det er faen meg sant, fordi når Mia knipser, så hopper dere. Patetisk. Men ikke nok med det, det var nemlig noen som hadde lyst til å konfrontere Mia med disse truslene, så la oss se hvordan det gikk. Det å anmelde noen 16-åringer for å holde opp en plakat av en du ikke liker på et av foredragene dine, er ikke grunnlag for anmeldelse. Hvis du ender opp med å anmelde, burde du tenke på hva slags konsekvenser det kommer til å få for deg, og ikke minst dem. Må også nevne at du strengt talt truer disse guttene med politianmeldelse for offentligheten, som faktisk er grunnlag for anmeldelse. Du er en talsperson, og du vil alltid komme over folk som ikke er enige i det du sier, fordi folk har forskjellig syn. Vær den bedre personen. Det å holde et foredrag for 1200 og fokusere bare på 5-6 av de som bare holdt opp en plakat, synes jeg er litt patetisk. Vi har ytringsfrihet, og det faller under det. Det er provoserende, ja,
men det å ta til politiet blir for mye, spesielt med tanke på alderen på disse personene. Be the bigger person. Fokuser heller på de 1954 som hørte på deg og viser respekt. Vet det vanskelig, vet du blir oppgitt, men dette ingen politisak. Nummer 1, ikke snakk om noe du ikke har en helvetes peiling på. Nummer 2, det er ikke meg som anmelder, det er alltid skolen som ringte politiet. Nummer 3, det er snakk om over 7 personer som satte seg på første rad med plakat av en fyr som har fått 17-åringer til å henge seg, som jeg har anmeldt 3 ganger. Ja, så i sted så var det 5-6 kids som satt med plakater, mens nå er det over 7. Og nei, Mia, jeg har ikke fått en 17-åring til å henge seg, og jeg har i hvert fall ikke fått flere 17-åringer til å henge seg. Jeg har også kun anmeldt 2 ganger av Mia. Altså, det her er faktisk imponerende. I denne bitte lille meldingen klarer Mia å lyve 4 ganger. Veldig imponerende, men la oss lese videre. Hvem faen er du til å ytre deg om noe du ikke har en jævla peiling på? Du er et barn. Hold deg til barneteve og skolen enn andres privatliv som du ikke har en jævla peiling på. Du er flink på de hersketeknikkene dine, Mia. Jeg blir noen ganger anklaget for å bruke sånne selv, ja. Så hadde det ikke vært skikkelig gøy om vi to møttes til en debatt? Det var noen som faktisk foreslo det. La oss se hvordan det gikk. Burde ta en debatt med han Tappelino som du ikke liker så godt. Da kan du virkelig sette han på plass med det du mener han gjør, som for eksempel er hatprat. Samt, du får muligheten til å bli litt utfordret selv. Det er umulig å diskutere med noen med hans psykiske lidelse, dessverre. Folk har prøvd før. Når han går 140 000 kroner i bot og sier han ikke endrer seg uansett, så skjer nok ikke det. Jeg har forresten aldri fått 140 000 kroner i bot. Bøter, det er for straffbare handlinger. Æreskrenkelse er ikke en straffbar handling. Lar politiet gjøre sin jobb. Ha bedre ting å bruke tiden på, som å hjelpe de som trenger hjelp. Men takk for forslaget. Jeg er ikke enig i at du sier og gjør. Men jeg stiller meg bak din bevegelse mot hemmeporno. Trodde det hadde vært underholdende og interessant å se på. Oh well. Personen delte deretter svaret han fikk i Facebook-gruppen min, så samtalen fortsatte. Moroa for creds i gruppa. Tappelino har bipolar lidelse og mer. Jeg har ingen diagnoser. Det har jeg sort på hvitt. Har tross alt gått jevnlig hos psykolog siden barneskolen. Vent, hæ? Jeg har ingen diagnoser. Det har jeg svart på hvitt. Har tross alt gått jevnlig hos psykolog siden barneskolen. Ja, kan dere relatere, eller pleier dere også å stikke innom psykolog over en 15-års periode uten at dere har noen diagnoser? Jeg også. Jeg pleier også å stikke sånn innom gynekolog en gang i uka, litt sånn for moros skyld. Bipolaritet er en seriøs psykisk lidelse. Det ligger i dårlig smak å bruke det som skjellsord. På samme måte om du ikke bruker homo eller down som skjellsord, skjønner at du ikke liker Tappelino, men enkle personangrepp på han karakter kan du vel la deg gå god for. Ja, så ble han blokka da. Men det jeg lurer på er, hvor har Mia det fra at jeg har en bipolar lidelse? Altså, handler det her om den streamen hvor jeg tok den bipolar-testen? Fordi den er ikke helt presis, Mia. Ok, jeg kødder. Men det som ikke er kødd, er hvordan Mia prøver å delegitimisere meg som person ved å fjerndiagnotisere meg. Ok, tenk om jeg hadde hatt en bipolar lidelse da. Er det slik at vi ikke tar inn folk med psykiske lidelser i den offentlige debatten? Fordi i så fall så kunne jo ikke Mia deltatt. I hvert fall hvis vi skal tro på eksen hennes, de tidligere venninnen hennes, og et familiemedlem henne. I get my news from talk shows, I hear the people clap. When I watch Jimmy Kimmel, he always makes me laugh. He cheers me up when I am sad, he knows that orange man bad. Man skulle nesten trodd at et så ustabilt menneske som Mia aldri kom til å bli glorifisert av media på den måten hun har blitt. Og det er nok den mest skremmende delen av denne historien. Media har i realiteten gjort Mia nærmest udødelig. De har heist henne opp på et tillitsnivå som tilsvarer den tilliten folk har til politiet. Og det er spesielt NRK som har vært syndebukken i dette tilfellet. Helt siden 2014 har de vært med på å fremme Mia Ransøm som det gode feministiske ikonet. Men skyldes glorifiseringen av Mia ren ignoranse fra NRK sin side, eller er det slik at de ser gjennom fingrene fordi sannheten om Mia ikke passer deres narrativ? Jeg kan fortelle dere det at alt det materialet jeg viser dere så langt i videoen er NRK i besittelse, men likevel velger de å heise henne opp. Og et av de verste eksemplene på dette kan man se i NRK-dokumentaren Viten og Vilje, som vi skal se nå. Noen av nettsidene hører på oss, for de er litt redde for oss, tror jeg. De vet at vi kan ødelegge nettsider hvis vi vil. Ødelegge nettsider, sier du, Mia? Hva er det hun refererer til her da, Monsro? Vet du hva? Det skal jeg ta og fortelle dere. Fordi jeg har nemlig kommet i kontakt med en av hennes tidligere hacker-kollegaer, og han hadde en liten samtalelogg han ønsket å vise meg. Når vi hacker det, legger ned siden. Flere som angriper samtidig. Send signaler til den som eier om at de kan holde kjeften sin. DDoS? DDoS har sendt dem en sint mail om å slette hele Nordtron. Hva skrev du? Vi kommer til å ta ned hele siden deres hvis dere ikke samarbeider. Vi er drittlei av å sende dere e-mailer om å ta ned nakenbilder. Nye lover kommer. Jeg vil at dere tar ned hele Nord-serveren. Jeg gir dere noen få dager. Mia Landsem, tv2.no.
Så her demonstrerer virkelig Mia hvor mye datakunnskap hun egentlig besitter da, med tanke på at hun så vidt klarer å beskrive DDoS-angrep. Til de som ikke vet hva det er, så er det veldig simplifisert. En samling av flere PC-er som overvelder en server eller en side med så mye data at siden slutter å fungere. I USA er strafferammen på slike angrep helt opp i 10 år i fengsel, og selv om jeg ikke støtter så strenge straffer for DDoSing, så forteller det hvor alvorlig det er. Og her sitter Mia og oppfordrer en av sine tidligere hackere til å angripe en side som ikke har ønsket å samarbeide med henne. Og verst av alt, i NRK-dokumentaren sitter hun og skryter av det, uten at det blir stilt noen spørsmål. Og igjen, NRK har sittet på alt det materialet her helt siden juli, men likevel velger de å skrive det her. Dømt YouTuber anmeldt av datadetektiven. Veldig bra forhåndsdømming der, Kaja og Kristine, der de gjør en kjempegod jobb som alltid. La oss se hva annet dere har skrevet. Et halvt år etter at han ble dømt i retten, anklages igjen Benjamin Tappolino Foss for å være trakasserende. YouTuberen Tappolino, eller Benjamin Foss som han egentlig heter, ble i januar i år dømt til å betale erstatning etter et søksmål om æreskrenkelser i en video på YouTube. Men nå er Tappolino igjen tema hos politiet for sin oppførsel på nett. Nei, jeg har aldri vært et tema hos politiet tidligere. Jeg har vært i et sivilt søksmål. Det blir det samme som å si at folk som er i barnefordelingssaker har vært et tema hos politiet. Det stemmer ikke. Det er rett og slett falske nyheter, og jeg skjønner at det gavner deres narrativ å late som at jeg er kriminell. Men dere kan gjøre en litt bedre innsats. Come on. Har anmeldt Tappolino. Mia Lansem har derimot ikke mye godt å si om forumet. Det er masse mobbing, det er trakassering og seksuell trakassering, sier hun. Hun er for mange kjent som datadetektiven som sporer opp de som sprer ulovlig nakenbilder av andre. Veldig fin glorifisering der. Hun la ut skjermdumpe fra gruppen på sin egen Instagram-konto. Da mottok hun også kritikk for å selv henge ut andre. Jeg gjorde det for å vise at det er den kulturen vi har. Det er her ungene, brødrene og søstrene deres sitter, sier hun. Hun sier at hun har opplevd at gruppemedlemmer kontakter og ringer både henne, familien hennes og jobben hennes. Hun sier at det er snakk om rundt 400 meldinger og forsøk på kontakt. Jeg tror ikke foreldre helt vet hva ungene deres gjør på nett. Derfor har hun også selv ringt og kontaktet foreldrene til noen av dem som er under 18 år for å fortelle om trakasseringen. Nå har hun også gått i rettslige skritt for å stoppe mobbekulturen på nett. Nei, hun har ikke gått i rettslige skritt for å stoppe mobbekulturen. Hun har anmeldt meg fordi hun likte ikke at jeg kritiserte henne. Men jeg har en annen fin her også. Ble stoppet under direktesending. I juli politianmeldte Lansem Foss for trusler, trakassering og hensynsløs adferd som hun mener han har kommet med overfor henne, både i Facebook-gruppen og i en direktesending på YouTube. Jeg liker det med trusler, at det tydeligvis er noe hun kan mene at jeg har kommet med. Politiet dukte opp på døra til Tappolino under direktesending og konfiskerte datautstyret hans. Nei, det gjorde de ikke. De kom tilbake igjen. Han fikk pålegg om å holde seg unna internett de neste 24 timene. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg fikk et pålegg om ikke streame på 24 timer. De prøvde å gi meg det pålegget, men de trakk det tilbake. Og så kommer Kjersti her da. Slike pålegg, tror Kjersti Rønholt i Kripos, vi kommer til å se mer til i tiden fremover. Jaha, ja. Det er veldig bra. Veldig bra. Så da vet alle folk som er kritikere der ute, at hvis de kritiserer noen dere samarbeider med, så kommer dere og gir dem pålegg om å holde seg unna internett og stjeler eiendelene deres. Veldig bra, veldig bra. Dette støtter jeg. Men det beste med denne artiklen her er definitivt det at de har fått inn den norske Amy Schumer, aka Maria Stavang, og hun sier følgende. Maria Stavang er selv komiker, men mener Foss måte å drive satire på ikke er morsom. Noen sier jeg er en offentlig person og må tåle det, men jeg synes ikke dette er morsomt eller humor. Vitsene er hverken gjennomtenkte eller smarte. Jeg synes de er ondskapsfulle. Åh, neimen, det var dumt, Maria. Altså, vet du hva? Jeg synes at vi skal ta vår kjære Maria Stavang her, og så får vi henne til å skrive lovene våre. Og så kan hun avgjøre hva som er humor, og hva som er greit å tulle med og ikke, basert på hva hun synes er morsomt. Genialt. Jeg er heller ikke ferdig med deg, Kjersti. Er det du som har delt det her på Kripos sin Facebook-side? Det er forskjell på hva som er lov å si, og hva som er greit å si. Ja vel, det kan godt stemme, men det er ikke Kripos sin jobb å følge opp folk som lovlig sier krenkende ting på nett. Ja, det kommer kanskje som en overraskelse for noen der ute, men det går faktisk an å si noe som er krenkende og lovlig på samme tid. Men dette er ikke første gang NRK gjør seg selv til latter. I mars i fjor lagde jeg en video på Ellen Aabol, hvor jeg mer eller mindre kritiserte henne for å være en hykler. Og Ellen opplevde sikkert ikke den videoen som den hyggeligste i verden, men hun innrømte til og med at hun fant enkelte deler av videoen morsom.
Men tror dere ikke at NRK kom inn og tok på seg offerrollen på vegne av Ellen? Dømt for æreskrenkelser i januar, startet ny mobbekampanje i mars. Wow, veldig bra NRK at dere på en måte klarer å plassere mobbing og kritikk i samme bås. Nesten like bra som den gangen dere skulle ta og omtale den kontroversen rundt Red Dead Redemption 2, og dere fikk det til å virke som at det er et eller annet kvinnefintlig syn innenfor spillkulturen, som går ut på at menn ikke synes det er greit med kvinner i spill, og derfor dreper de dem. Fake news som alltid, dere gjør en nydelig jobb. Men hvordan har egentlig denne fake news-kulturen oppstått i NRK? Jeg tror det er to grunner. Den første grunnen er nok det at majoriteten av journalistene som jobber i NRK og media generelt er i grenseland til å være kommunister. Den andre grunnen er nok mest sannsynlig fordi ledelsen i NRK sitter og snakker på den måten her. Nå vil jeg si at det ville være underlig om NRK hadde spilt en helt nøytral rolle i denne presidentvalgkampen. Mitt Romney har vel gått lenger enn kanskje noen annen til å si at Trump er uegnet til å lede en stor nasjon, at han er en farlig mann med en karakter som har lik mennesker som har ført andre nasjoner ut i elendighet. Noe en person som jeg vil kalle ikke bare en bulgarianer, men noe som vel mange også med et faglig uttrykk kaller psykopater. Tor Bjarne Bore var det først. Du synes jo at NRK ikke skulle spille en nøytral rolle? Nei, altså jeg mener at det må være lov til å være mer kritisk mot Trump. Altså noe også amerikanske medier har vært, altså de har hvor man i en helt annen grad har spurt om dette er en person som egner seg som nasjonal leder. Barack Obama fikk 66 millioner stemmer forrige gang, Mitt Romney 61. Trump får antagelig omkring 50 millioner. Og mange av disse 50 millionene er mennesker som kan finne på litt av hvert. De har blitt direkte oppfordret til å ta, eller indirekte oppfordret til å ta livet av Clinton. Med fare for å starte diskusjonen, så er det sånn at det er jo noen ting i verden som er rett og noe er galt. Og vår oppgave, som jeg er veldig opptatt av overordnet, er at vi skal styrke demokratiet, vi skal styrke integrasjon, vi skal styrke være limet i samfunnet, vi skal jobbe for å aksepte mangfold og forskjellighet. Og det er klart at jeg er på ingen måte noen fan av Trump, men å si at NRK ikke skal ha en nøytral tilnærming til den amerikanske valgkampen, fordi Trump ifølge dem er et objektivt sett dårlig menneske, det blir for svagt. Det er ingenting som tilsier at Hillary Clinton er et bedre menneske enn Donald Trump. Og den der fjerndiagnostiseringen som drives her, vil antyde at Trump er en psykopat, og deretter low-key sammenligner han med det jeg tipper er Hitler, det er bare et nytt lavmål for NRK. Selvfølgelig finnes det også unntak innenfor NRK, men generelt sett så er det ikke mulig å forvente noe annet enn fake news fra dem, når ledelsen åpenbart er besatt av egen ideologi. Hadde vært snakk om VG eller Dagblad, så hadde det vært noe helt annet. Men NRK er en statskanal finansiert av folket. Deres viktigste oppgave er å opplyse befolkningen på en objektiv, nøytral og upåvirket måte. Og det feiler de fullstendig på. Og dermed blir spørsmålet, hva trenger vi NRK til? Et annet område hvor media generelt misrepresenterer Mia er når de snakker om dataferdigheten hennes. Tidligere så dere at Mia så vidt klarte å beskrive et DDoS-angrep, og i Anne-Britt-saken så brukte hun en IP-logger for å få tak i en IP-adresse, en av de mest primitive måtene å gjøre det på. Og i 2017 skrev også TV2 følgende. Mia 20 sporet opp mannen som spredte bildene av Mørk. Et evigvarende overgrep. Mia Landstrøm fant ut hvem som spredte bildene av Nora Mørk, men raser mot straffenivået. At man får en bot for å ødelegge noens liv er helt sykt. Man får jo nesten et inntrykk av at
Mia klarte å spore opp personen som i utgangspunktet hacket og spredte nakenbildene til Nora Mørk. Men i 2018 sier Mia at «Vi har jo ikke funnet hackeren!» Så hvem er det egentlig Mia sporer opp? Jo, hun sporer opp 16-åringer som linker til nakenbildene i åpne Facebook-grupper med fullt navn, fordi de som regel ikke engang vet at det er ulovlig. 10 av 10 til Mia. Mia har ikke sjanse til å operere videre på disse serverene hvis hun avslører hvem hun er. Så du har en fall, du er undercover, du er på en måte inn på det her nå? Ja, jeg er en gutt på 23 som elsker nakenbilder av Oslo jenter. Jeg sitter jo og snakker som om jeg er en ekkel fyr. Jo, vil du bytte bilder? Hvilke har du? Litt forskjellig, har du noe fra Oslo? Ja, en del, enn du. Skikkelig nice tits. Kan ikke jeg sende det? La oss leke en lek basert på det dere nettopp så. La oss si at Mia var en mann som satt og browset gjennom nakenbildeforum for å hjelpe stakkars jenter. Hvordan hadde det sett ut? Og er det ikke sånn at når Mia sender og mottar nakenbilder, så øker hun etterspørselen på ulovlig nakenbildedeling? Er det noe media stiller spørsmål til henne ved? Nei! Jeg kan nesten ikke få sagt hvor imponert jeg er over Mia. Altså, da der hun kan både det tekniske, og ikke minst at hun gidder å gjøre den drittjobben der. Fy faen, så mye groms. Da var jeg inn på de forumene der. Å få bilder av seg selv brettet ut på den måten, det var helt forferdelig. Du vet ikke, er det folk på bussen, er det folk i klassen? Hvem er det som har sett meg? Utrolig bra at hun orker å bruke tid og krefter på det der. Og vi menn da, herregud. Ja, vi menn. Det er vi som er problemet. Det at et fåtal av menn gjør noe ulovlig, det representerer jo selvfølgelig hele kjønnet menn. På samme måte som hvis en homofil person gjør noe uetisk, så representerer det alle homofile. Jeg har forresten også lyst til å vise dere en siste liten ting her, angående dataferdighetene til Mia, og det er en liten uttalelse, eller kall det forklaring, fra den tidligere kollegaen henne, som jeg snakket om i sted. Jeg meldte meg inn i gruppen for å fortelle litt om Mia Lansem. Har kjent henne i 7 år, har alltid vært klar over at hun en dag så fucker det seg for henne. Hun er bare en veldig PR-kåt person, gjør alt for litt oppmerksomhet, sånn har hun alltid vært før hun oppsøkte media. Hun er vel mest kjent for å være datadetektiv, der hun selv sier at hun sporer opp folk via IP-adresser. Dessverre er det sånn at hun ikke kan spore opp folk via IP-adresser, da får du bare adressen til nettverksleverandøren. Hun er ikke datakyndig og har ingen kunnskap til IT i det hele tatt. Har selv vært med på å spore opp folk som spredte nakenbilder, ga navnene med bevis til Mia, og så anmeldte hun det til politiet med fullmakt. Men etter hvert så fant jeg ut hvor retarda hele greia var. Hun sprer feil budskap angående saken, at menn er griser og at det er ok for jenter å sende nakenbilder. Hun nevner aldri noe om datasikkerhet, annet enn at du skal ha flere antivirusprogrammer. Hun påstår også at hun har klart å stenge ned nettsider, der hun sender e-post til nettsiden, der hun skriver «Please take down this website, I am Mia Lansem Hurdur». For å være ærlig, så har Mia gjort det 10 ganger vanskeligere å finne folk som sprer nakenbilder. Folk har blitt obs på å bruke VPN, og de har blitt mye mer forsiktige når de sprer. Nora Mørks bilder var egentlig ikke så big deal før, når nesten ingen visste om det. Hadde sikkert bare blitt spredt 500 ganger, men etter mediestyret så har bildene blitt spredt minst 300 000 ganger eller mer. Vil du også leke nettdetektiv som Mia Lansem? Det er ikke så vanskelig som folk tror. Du bare blir medlem på Discord-grupper der de deler nakenbilder, og så utgjør du deg selv for å ha noen selv. Personene som er tatt for spredning av nakenbilder er folk som åpent sprer dem med sitt fulle navn. Til og med unger på 11 klarer lett å finne ut hvem de er. Så hvis det er noen jenter her som lurer på, skal jeg sende disse nakenbildene? Så skal du tenke på at nakenbilder vil aldri bli fjernet fra nettet. Du har null kontroll på bildene resten av livet ditt. Det er dessverre sånn det funker på nett. Og kommer alltid til å være sånn. PS. Liker at Mia klager på at folk mobber og trakasserer henne når hun sitter hjemme selv og legger ut samtaler med folk på private Instagramen hennes for å mobbe dem. Ja, meget interessant. Det kan se ut som at arbeidet til Mia bidrar til at nakenbildesprederne sikrer seg bedre. Som han fyren her nevner, så har flere begynt å bruke VPN når de deler ulovlige nakenbilder. Så da sitter man der da. Man har fått nakenbildene sine spredt, men det er umulig å spore opp hvem som har gjort det, fordi Mias jakt på medieoppmerksomhet har gjort at spredere har blitt mer oppmerksomme på hvordan de skal sikre seg. Jeg synes jo også at det er oppsiktsvekkende at mediestyret rundt Nora Mørk førte til at antallet som hadde sett nakenbildene hennes gikk fra om lag 500 000 til 300 000. Det er jo estimater han kommer med her, men det gir jo et inntrykk. Som det også ble nevnt i forklaringen til Mr. Hacke-kollega her, da, så er det problematisk at Mia
promoterer det å ta nakenbilder som en helt naturlig ting som absolutt alle gjør. Jeg støtter nemlig kampen mot henporno, og jeg mener at vi burde øke strafferammen for de som kommer i besittelse av nakenbilder og sprer dem, enten det via hacking eller snikfotografering. Samtidig så tror jeg det farlig å ikke opplyse om farene rundt det å ta nakenbilder. Vi lever dessverre i en verden hvor ikke alt helt trygt, og det gjelder både den virkelige verden, og det gjelder spesielt på internett. Så den sikreste måten å ikke få nakenbildene sine spredt på, å ikke dele dem, og ikke ta dem. Og før du bare avfeier alt det her som mannsjovinistisk propaganda, Mia, så bare hør på det greiene her. Fordi hvis man har et snev av nettvett, så vet man det at personen man sender bildene til ikke nødvendigvis har sikret alle enhetene sine. Har personen et trygt og godt passord som man bytter ofte? Har personen tostegsverifisering? Disse tingene må man faktisk tenke på hvis man ikke ønsker at nakenbildene sine skal bli spredt. For det trenger ikke nødvendigvis å være personen du sender bildene til som den som sprer dem videre. Det finnes så mange andre måter det kan gjøres på. Og grunnen til at jeg sier de tingene her fordi jeg vet hva slags konsekvenser nakenbildespredning kan få. Og jeg bryr meg. Jeg har også lyst til å vise dere en video av Mia, hvor hun snakker om nettopp det her med konsekvensene av nakenbildespredning. Og jeg helt enig i det hun sier her. Her i Norge så er vi så heldige at vi har lover som beskytter oss. Men når man først har blitt utsatt for det her, så er det 51% av offrene som har forsøkt eller vurderer å ta selvmord. Over 40% av offrene søker hjelp av psykolog. 26% fjerner seg fra Facebook, og 26% slutter også i jobben sin eller slutter på skolen. Det er offeret som har tatt sitt eget liv. I tillegg 8. mars så fikk vi vedtatt at det skal komme en ny lov som spesifikt forbyr spredning av bilder. Det er et stort vinn. Igjen, jeg helt enig. Men med tanke på disse konsekvensene, så synes jeg det litt snodig at Mia måtte le litt av en jentestreamer som fikk nakenbildene sine spredt for et par år siden. 26% slutter også i jobben sin, eller slutter på skolen. Men Mia bare må le litt. Over 40% av offrene søker hjelp av psykolog. Men Mia må si at det litt morsomt. 51% av offrene som har forsøkt eller vurderer å ta selvmord. Men Mia må bare le litt. Hun kan ikke noe for det. Ja, så avslutningsvis har jeg veldig lyst til å komme med mine bemerkelser til Mia, til NRK, til Oslo politidistrikt, og til alle dere som har støttet Mia opp igjennom det her, og sagt at det hun som har rett i denne saken. Jeg har lyst til å si til dere i dag på kvinnedagen 8. mars. Jeg har lyst til å si til dere... I can't breathe! Oh!